Der bind på. Og da skal jeg bare kontrollere at de bare sitter som de skal. Skal vi se. Liten synstest her. Det ser ut som om det sitter som det skal. Ja, da det sånn da at dere skal bli eksponert for noen lyder her nå. Så skal dere avgjøre, dette en fis? Eller det bare fjas? Vi setter i gang med første lyd. Jeg vil helst at det fjas. Du vil at det fjas? Jon, hva vil du? Nei, altså, jeg mener at det der var, hørtes ut som en god, solid fis. Eksperten har riktig fasiten, også sier fjas! Det var ketchup, det Jon. Hæ? Ketchup? Det var rar ketchup. Her kommer neste lyd. Den kan lett komme fra kroppen, i hvert fall, Johannes. Fis kommer jo alle mulige slags former, men det jo også fjas. Ja, det... Nei, den var for lang. Fjas. Du mener det fjas? Ja. Ja, jeg synes den var mistenkelig. Altså, hørte det som du presset en type bolledeig ned i en gummistøvel eller noe sånt? Svaret nok avgitt for begge, antar jeg. Fjas på fjas. Begge to. Fasit sier fjas. Nydelig. Det var ikke deg med noe lignende. Slim, men ikke en gummistøvel i en mugge. Slim i mugge. Slim i mugge, ja. Slim i mugge. Ok. Hva gjør du på jobben i dag, pappa? Nei, slim i mugge. Neste lyd kommer her. Nei, altså, jeg hørtes ut som det var litt sånn dyrerike, altså. Ja. Jeg enig at det høres litt ut som en sånn lyd som kommer ut av snabelen på en elefant. Da det fjas, da, eller? Ja, jeg mener at det i så fall fjas. Mm. Ja, jeg støtter deg på det, altså. Begge sier fjas her, merker jeg. Fasit sier fis. Ja. Det er fis. Men hva det? Hva for slags fis? Ja, hva mener du? Er det en dame som... Er det et menneskedame? Jeg vil si at hun er en menneskedame, ja. Er det det? Ja. Herregud, det jo spektakulært. Her kommer neste lyd. Veldig beskjeden lyd. Den satt jo langt inne, tydeligvis. Jeg tror det var teknisk veldig vanskelig. Teknisk vanskelig å få til. Ja. Hva sier du? Du er eksperten. Fjas. Hvis du sier fjas, så går jeg for fis. Det er greit, men det er fjas. Ok, du mener det. Jon sier fis, Johannes sier fjas, fasit sier fjas! Dette var mage til vår praktikant Kim. Godt hjulpet av min munn. Før vi gir oss, så skal vi kåre en vinner her. Og etter en kjapp opptelling i faset her, så vinneren Johannes. Vi kan ta og begynne. Gratulerer.
mye av dette kunne vært brukt? Nei, vi har uutnyttet potensialet, men av den hjernen vi har, så bruker vi hele. Men det er fortsatt sånn at vi kan lære oss nye ting, og da vil hjernen utvikles, og da vil dannes nye nerveceller kontakter.